Hejsan. Du, sett deg ned litt og slapp helt av. Jeg vet det er julestri, du må kjøpe gaver hit og vær, og jeg skal hjelpe litt med det. Velkommen til Brettspill med Takras. Denne videoen her er en sånn spesialvideo, hvor jeg tar frem med masse spill som kan hjelpe deg å finne ut hva slags spill du skal kjøpe til dine beste venner, eller til deg selv. Så hvis du har lyst til å kjøpe spill til andre, så heng med. Hvis du vil ha det til deg selv, så heng med der også, for det er garantert noen tips som du ikke har hørt om her, som du har sikkert kommet til å ha interesse av. Hello! Vi begynner med familiespill, og her har du Survive. Du kjenner kanskje fra din barndom, hvis du er gammel som meg, som Flukten fra Atlantis. Og det er akkurat samme spillet, bare med litt andre komponenter. Du har fjell, og du har skog, og du har ørken. Men ikke minst så har du folk som skal rømme fra den lille øya her. Og på din tur så kan du sende valer for å ødelegge båter. Båter som er stappfulle av motstander sine folk. Så de hopper i havet og begynner å svømme rundt, og så kommer du haier for å spise dem. Åh, det er så slemt spill, men det er også så moro, for det alle gjør mot alle. Det er målet med spillet, å være slem med de andre, og få dine folk trygt på land her, før øya synker under, og noen finner vulkanbrikken, som ikke er her nå. Det er altså Survive, Flukten fra Atlantis. Det finnes også i norske butikker, som er norske utgave, litt annet frontcover enn dette her. Men det er fra 2 til 4 spillere, men kan lett utvides til 5 til 6 spillere med å kjøpe en liten pakke ekstra, som også gir deg blekkspruter. Yay! Det neste spillet er Splendor. Det spillet er ganske enkelt, du har masse juveler, så skal du skaffe deg nye måter å anskaffe juveler på som en permanent inntektskilde. Så etter hvert som du spiller spillet, så må du skaffe alle disse brikkene her, skikkelig solide brikker, til å bruke det til å betale med for å kjøpe kort. Men kortene gir deg en permanent sånn en brikke resten av spillet. Men jo flere kort du får, jo sterkere blir du å kunne kjøpe mer og mer, eller sterkere og sterkere kort på din tur, med mindre og mindre arbeid for det. Og Splendor er et veldig fint spill for hele familien, og det er utfordrende både for voksne og barn. Og ja, du kan bli knust av dine yngre barn, så bare pass det, og det er ikke flaks. Du kjenner sikkert til Carcassonne. Jep, det er jo et greit spill i seg selv, men det har kommet en erstatning, for min del i hvert fall. Nemlig Isle of Skye. I Isle of Skye så skal du bygge din egen lille by, og du bryr deg ikke så mye om de andre, du kan i hvert fall ikke påvirke direkte. Trekker opp masse brikker fra den posen her, sånn 3. Og så bak skjermen her, så kan jeg velge da, altså prissette disse brikkene selv. Problemet er at jeg må prissette dem med penger som jeg har. Og hvis ingen kjøper dem med, så mister jeg de pengene. Men jeg får brikken til gjengjeld da. I tillegg så skal jeg velge en brikke og økse vekk, så noen ser, åh, han har lyst til den brikken der. Men også den. Så bare gjør sånn, haha, den går tilbake i posen. Og så er det penger på dette her da. Så har du en runde rundt bordet hvor du kjøper varer, eller kjøper brikker da, for alle spillere. Og de som ikke blir kjøpt av deg selv, de beholder du. Så du får maks en brikke, eller minst en brikke per runde, hvis du kjøper da. Du kan ende opp med ingen også, hvis du ikke kjøper noen, og alle tar dine brikker. Ja, veldig spennende spill, hvor du setter prisen, og utifra hva de andre gjør. Men i tillegg, hvis du havner bakpå, så får du hjelp også. Du får på denne saken her, så får du penger utifra hvor langt bak du er, eller hvor mange som er foran deg. Det er også kjempebra. Og disse vinduene her, de viser forskjellige måter å score på, og det er massevis av de brikken, 16 stykk. Så det er 16 forskjellige måter å score på, og de skjer i forskjellige rekkefølge. Det er så simpelt spill, men det er så mye å tenke på også. Det er et veldig godt spill, som erstatter Carcassonne for meg veldig enkelt. Det gir meg denne bygge ut områdesfølelsen veldig greit, og du har enklere scoring her, for det står her alt sammen. Og så er det et veldig festlig spill, Colt Express. Bam! Dette er et skikkelig sånn spaghetti-western-tema med masse skurker som skal rane et tog. Så du ser her, skurkene hopper inn i toget, går opp på taket, plukker med seg skatter i form av pengesekker, eller diamanter, eller kofferter. Men for å gjøre det, så må du spille kort. Og kortene dikterer da hvordan du skal bevege det. Så du kan bevege det sidelengs, du kan gå opp eller ned, du kan plukke opp penger, du kan skyte på noen, du kan slå på noen. Men du har ikke alle kortene på hånd samtidig. Og i tillegg så gjør dette sånn. Jeg skyter noen. Og så legger han ned der. Så kommer neste mann og legger kortet oppe der. Men jeg skyter ikke noen enda. Nei, vi venter til alle har spilt x antall kort. Det spørs antall på runden da. Og så tar vi den i bunker og snur opp på hodet. Og så begynner vi å gjøre ting. Så jeg tenker at, ok, jeg så at du flytter i forrige runde. Men så flytter du den andre veien i stedet for. Det tenkte jeg ikke på. Og da står jeg og slår i lufta på ingenting. Eller dytter meg inn i sheriffen. Og så kommer sheriffen til å jage meg på taket. Og plutselig står jeg på taket. Og så går jeg ned til sheriffen igjen. Og da jager jeg meg opp. Det er så mye forvirring som skjer. Så dette spillet her har fullt kaos. Og du har masse forskjellige karakterer med forskjellige egenskaper. Som er forstendig ubalanserte. Men poenget her er å ha det gøy.
Og du ser toget er jo fantastisk i 3D. Du får ikke med matta i spillet, men spillet er kjempegøy. Og det, hvis du er klar for kaos og klar for mye humor og uforutsette ting, så er Colt Express absolutt noe for deg. Dette minner litt om Robo Rally, hvis du kjenner til det, men mye enklere og mye gøyere også, i min mening. Og spillet er mye kortere også. Og det her har du helt sikkert hørt om. Det er Ticket to Ride. Hvis du ikke har dette her, men har monopolen, så kaster du monopolen, så legger du dette her i stedet for. Ikke sant? Men Ticket to Ride kommer i mange varianter, og her skal du da samle billetter, og så skal du prøve å reise mellom de forskjellige destinasjonene her. Så du har billetter som sier at du skal derfra til dit. Ok, da må du lage en forbindelse her som viser at du har reist den forbindelsen. Så du skal reise gjennom de forskjellige plassene her, og hvis du feiler å reise en billett, så får du masse minuspoeng. Så det er et veldig familievennlig spill med en del strategi bak, og det er mye sabotasje. Så Europa er kanskje det som er minst slemt, for du har sånn sentraler du kan legge for å låne andre sine baner. Men du har for eksempel Nordic Countries, den norske utgaven, som er slemt for 2-3 spillere. Der er det virkelig trangt om plassen, og det er veldig strategisk. Og så har du USA, som er litt mer, veldig mange veier å gå der igjen. Så veldig mange versjoner av Ticket to Ride. Og den siste er nå Rails and Sails, som er et svært kart for det neste nivået, på en måte. For de som har spilt masse Ticket to Ride og kan det veldig godt, så er det et med neste nivået. Du kjenner noen som har Ticket to Ride, men ikke Rails and Sails, så er Rails and Sails absolutt anbefaler på det. Så det var mange familiespilltips, men vi må ikke glemme det yngste heller da. Ta-da! Catan Junior. Dette er Catan som du kjenner det, men mye, mye enklere og mye mer spennende. Så det er jo pirattema. Her skal du bygge ut nye piratbukter, passe deg for den grådige ravna, og rett og slett bygge ut alle dine piratbukter først før andre spillere. Så terningen. En stykk terning som gjelder for alle spillene her, og du har helt andre typer ressurser som du forholder til, som er veldig enkelt å forholde seg til på grunn av en sånn fin handout som er med i spillet. Så dette er et skikkelig bra spill for barn, for det står 6 opp, men 5 opp går så veldig fint, og det er gøy for de voksne å være med på dette her. Det er faktisk et skikkelig kjekt spill. My First Stone Age, det er også et spill for barn. Og som voksen, hvis du kommer her og tror du kan bare vinne lett som en plett, så tar du riktig feil. Fordi dette er et hukommelsespill, og det er veldig vanskelig å huske de forskjellige tingene. Så for å gjøre en ting her på min tur, ta en av disse grønne her. Der, da går jeg rett til disse kistebærene, blåbærene. Sånn, det er mat. Da vegger jeg det under skjermen min sånn. Etter hvert så kan jeg veksle inn det jeg har under skjermen min for å kjøpe nye hytter. Hvis prisen står her, det er det samme som her nede. Men for å få lov til å bygge hytta, så må jeg først finne den hyttebyggingssaken. Og hvis noen finner den, så kan de bytte plass på 2, og så snur vi alle tilbake igjen. Og så husker jeg, ok, hva trengte jeg nå? Jeg trengte fisk. Var fisken her? Nesten. Her var det markedet. Men ja, ok, markedet der. Og så kan jeg bytte da, med fisk. Men jeg trenger jo blåbæren også, eller maten nå. Så, dette er et spill med veldig mye... Det er et veldig enkelt spill egentlig, men det er så mye å huske på som en voksen, og barn tar dette veldig godt. Det er et skikkelig kult spill, en veldig fin introduksjon til ressursbehandling og skjønner at du må samle forskjellige ressurser for å få de forskjellige bygningene. Veldig kult spill. Mysterium er nesten som Cluedo. Ja, noen er drept, men det ble drept for 50 år siden, og da trodde man at det var et uheld. Så spøkelser har da holdt på i 50 år og prøvd å kontakte oss for å si at det var et drap, jeg trenger rettferdighet. Så nå er det opp til oss som medier og spøkelser selv til å samarbeide og finne ut hvordan vi kan løse dette her. Så her har vi en morder, et sted og et våpen, men hvilken er riktig? Mitt problem som spøkelse bak skjermen her, jeg vet svaret. Men for å snakke med deg, så må jeg snakke med deg i form av drømmer. Så, jeg gir deg et kort. Hva tenker du nå? Hvem er morderen? Eller var det et våpen? Eller en lokasjon. Bare tenk deg på når jeg ga deg kortet. Jeg kan ikke snakke til deg, jeg må bare vise deg kortet. Bruk deg kortet og finne ut hvilket våpen det var. Ok, du klarer det ikke. Ok, neste runde. Nytt hint. Hva tenker jeg på? Det er litt vanskelig å vite. Men alle skal samarbeide, så alle de som er her og tar imot hint, de har lov til å snakke sammen, og spøkelsen kan høre og tenke, ok, hva tenker de på nå? Hvordan tanken kan deles? Ok, de tre som har gjort det. Problemet er at jeg prøver hele tiden å sende signaler til de som bor her, hvem det er som har gjort det, men de blir bare skremt. Fantastisk bra spill. Mye fantasi som går her, og alle spiller sammen.
Men vi har dårlig tid på oss. Vi har bare 7 timer, altså 7 timer i spillet på en måte. 7 runder for å klare det. Hvis ikke så har tiden gått ut, og vi må vente helt år til før vi kan spille, eller før vi kan prøve igjen. Så i spillet, 7 runder, og da må vi løse det og redde og lage et ferdig for spøkelse. Det neste spillet viser hvor mange spillere man kan være i titlen til spillet. Det er 7 Wonders, hvis ikke du vet allerede. I 7 Wonders så skal du bruke kort til å bygge opp ditt underverk. Eller andre ting, militærmakt for eksempel. Og kortene, de ser sånn ut, veldig enkle. Så, spillet funker sånn at jeg har da 7 kort å velge mellom på min tur. Jeg velger ett å bygge, og resten sender jeg videre til neste mann. Og så får jeg kortet fra min høyre side. Og så, alle tar meg på likt, 1, 2, 3, viser vi hva jeg har bygd for noe. Nå har jeg fått tilgang til en ekstra gull. Og da kan jeg bruke de nye kortene jeg får, og se, ok, denne krever gull for å lage, eller koster penger for å lage. Så, og så videre. Og så, når alle har fått fram 6 kort hver, så er runden ferdig, og vi teller poeng på militærmakt, og så går vi over til neste tidsalder. Vi spiller 3 tidsepoker. Og i hver tidsepoke så vil det være nye ting å se etter, og litt med sterke ting, særlig militær, blir sterkere og sterkere. Men, hvordan har du gjort det? Har du satt seg på kultur og vitenskap, eller har du satt seg på militærmakt, eller har du satt seg på bare underverket ditt? Det er mange måter å vinne spillet her på, og ja, du... Det er opp til 7 spillere som spiller samtidig, så det er ingen nedetid. Og det er et veldig enkelt spill. Det er en litt sånn ikonografi å sette seg inn i, men når du først har lært deg disse bildene, så er det kjempegøy å sette opp, og du spiller det under på en halvtime med 7 spillere eller 2 spillere. Ikke spill med 2 spillere. Hvis du vil spille Seven Wonders med 2 spillere, så vent litt til senere, da kommer det noe for akkurat det. Spyfall. I det spillet her så kan du være opp til 8 spillere samtidig. Og, du ser her, her er det masse kort i plastikk. Det er fordi at hver bunke her inneholder en type lokasjon. Så vi velger helt tilfeldig en lokasjon. Se her, spion på baksiden. Så åpner vi. Og så tar vi vekk spionen som er vunnet. Og så deler vi ut like mange kort som det er antall spillere, pluss, altså minus 1 da. Den der, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 spillere. Vel, alle kortene, ok? Vi stokker, tjukk, tjukk, tjukk. Og så deler vi ut. Et kort til hver spiller. Du, ser der på det kortet der. Ok, du vet nå at du er på en ubåt. Men, det sitter en stakker. Skal vi finne den? En spiller som får dette kortet. Han aner ikke hvor han er hen. Han aner ikke noen ting om hvor han er hen. Og så kommer spørrerunden. Så jeg spør da, en annen spiller. Alle kortene er selvfølgelig skjulte. Ok, er du under vann? Spør en annen spiller. Og da må han svare ærlig på det. Men, det var et veldig opplagt spørsmål. Hvis han svarer ja på det, så vet spion nøyaktig at vi er i en ubåt. For det er ikke så mange ting som er under vann, er det vel? Av lokasjoner. Så jeg må tenke litt nøyere. Ok, jeg kan ikke spørre, er du under vann? For da vil jeg avsløre med en gang hvor vi er hen. Ok, er det vanskelig å komme til den jobbplassen her? Og så må han da svare ja eller nei. Det skal alltid være et direkte svar. Jeg trenger ikke å ha ja-nei-spørsmålet. Men det må være et svar som er... så ærlig som mulig, men ikke avslør for mulig heller. Og det er en fordel for spionen, for når spionen blir spurt, så må han bare svare så vagt som mulig, og late som om han svarer, ja, ok, jeg må ikke svare dette her, det var alt for opplagt spørsmål, så jeg må ikke svare alt for opplagt svar, så du må prøve å være vag. Så alle spillere må være vage, sånn at ikke spionen finner ut hvem det er, eller hvor de er hen, for spionen vinner nemlig med å gjette hvor de er hen, før han blir avslørt. Hvis tiden går ut, du spiller 8 minutter, hvis tiden går ut, så skal alle stemme på den 2 spionen, og hvis de stemmer riktig, så må han vise, jepp, jeg var spionen, han tappte. Kjempegøy spill, utrolig gøy spill, og så nervepirrende, så hvis du får det kortet her, så er det, ah. Men samtidig, hvis du får dette, hvordan skal du stille spørsmål uten å bli mistenkt, og uten å avsløre for mye til spionen? Veldig gøy spill. Men, når vi først er inne om ting som er vage, hva med ting som er alt for vage? Codenames, dette er Pictures-utgaven, som ser sånn ut. Dette er akkurat som Codenames, bare med bilder i stedet for ord, som betyr at det er helt språkuavhengig. I alle fall med tanke på kortene. Men du kan ta det med til Sverige og spille med svensker, ta det med til Spania og spille med spanjoler hvis du kan spansk selv, for det, du må kunne spanske ord. Men, du ser foran deg her, dette er løsninger. Her sitter to spillere som er ikke på lag, og på andre siden av kortet her, så har vi to lag som er på lag med de forskjellige spillene der. De som sitter der... De har ikke lov til å si noen ting, har ikke lov til å kommunisere med noen slags måte, annet enn å si et eneste ord, etterfølt av et tall. Så, nå skal du se
Dette koordinatet viser da alle de røde, det som posisjonene på de kortene her, hvilke kort som tilhører hvilke lag. Så nå så ser jeg at det og det kortet der tilhører rødt lag, sammen med det kortet, og det og det og det og det kortet. Dette kortet her, det tilhører ingen lag, og rett og slett en assassin. Hvis du tar det, så taper laget øyeblikkelig. Målet er å finne alle sine kort først. Men hvordan gjør du det? Vel, si at de kortene her hanger sammen. Ok, da kan du si boble 2. Ok, boble, det er jo en boble, uten tvil. Så de peker på den, og så sier rød spiller, han sier ikke det, men han bare legger så. Og så peker de på boble, det ser ut som en boble, ikke sant? Så peker på den, og så sier at nei, det var faktisk ikke riktig, så da legger han der. Og så tappte vi den runden, og så går turen over til de andre. Et eneste ord, etterpå er et tall, det eneste han har til å kommunisere. Og så må vi tenke skikkelig nøye etter, hva mener han med dette? Og Cordians Pictures, det gjør alt mye, mye verre, for bildene ligner så på hverandre. Men likevel, så er det så mye mer tilgjengelig også, og du kan spille det i alle slags aldersgrupper. For bilder er noe alle forstår. Så Cordians Pictures er kjempegøy, akkurat som Codenames. Men, hva om du bare er to spillere? Si det, du og partneren din. Du kan ikke sitte og spille sånne store spill da. Ja, du kan selvfølgelig det også, men det finnes også mindre alternativer. Det her er Seven Wonders Duel. Det spillet her, det er mye, mye bedre enn vanlig Seven Wonders for to spillere. Jeg skal helt ærlig med det. Seven Wonders for to spillere er ikke bra. Dette derimot er et veldig bra spill for to spillere igjen. I det spillet her skal du enten vinne med militærmakt, sånn her, eller vitenskap, det samler masse grønne ikoner, eller poeng, det er de tallene her, inni midten. Men det funker sånn. Jeg tar på min tur, tar et av de kortene som er synlige her, og betaler kanskje en kostnad som står nede der. Så tar jeg det på min tur, og legger det hos fondet som en ny ressurs. Nå vil jeg vise dette kortet, og det din tur. Her kan du ta en ny murstein, og dette her, det en murstein som varer det resten av spillet, så det kjempebra. Men hvis du tar den, så gir du meg denne, men hvis du ikke tar denne, så blir det etter denne. Masse frem og tilbake, mye å tenke på, men så elegant og så kjekt å spille også. Spillet er veldig kult, men det er veldig også slemt. Du tar ting rett foran nesa på motstanderen din. Så kanskje ikke du har lyst til å gjøre det. Kanskje du har lyst til å være med på lag. Kanskje vi vil snakke litt mer om følelser. Vel, der er spillet And Then We Held Hands. Her så skal du ikke snakke om følelser, det er strengt forbudt faktisk. Ikke snakke i det hele tatt. Her skal du samarbeide med din partner, så en annen spiller, om å få disse markørene til midten. Så spillet er utrolig abstrakt, men temaet handler om å kommunisere ved hjelp av kun å vise følelser, og forstå den andre spilleren uten å snakke. Det er ikke lov til å snakke strategi eller noen ting om spillet i spillet her. Snakk om vær og vind, men ikke snakk om spillet. Veldig interessant, og temaet er utrolig bra, så det passer skikkelig godt. Så dette er en virkelig varm anbefaling for de som liker å samarbeide om ting. Star Wars Rebellion er et helt annet beist, men det er også for to spillere, hvis du har noen timer foran deg. Dette her er en episk fortelling av skikkelig Star Wars-proporsjoner. Du har Imperiet mot rebellene, og hver side prøver å gjøre hver sin ting. Rebellene prøver å spre budskapet om hvor fæle Imperiet egentlig er, og skaffe allierte til kampen mot disse folkene. Imperiet skal bare finne rebellene, finne ut hvor de har sin hovedkvarter, og eliminere dem. Veldig spennende spill, tar mange timer, men det tar hele Star Wars tema. Åh, det er et nydelig bra spill. Skikkelig spennende også, uansett om du spiller Imperiet eller Rebellene. Og miniatyrene er jo så fantastiske. Veldig, veldig bra spill, som tar noen timer å spille, men det er lett å lære heldigvis. Ok, det var veldig tungt strategisk spill for to spillere, men ok, tilbake til flere spillere. Jeg har bare nevnt litt en enkle spill til nå. Hva om du har lyst på litt mer kjøtt på beina? Vel, det var kortspill. Det kortspillet her er ganske unikt, for det kortene er... Det ser litt sånn halvferdig ut, ikke sant? Her er det jo masse rom under, og det er samme her, og her er det masse rom over og under. Hva er greia med det? Åh, det her kortet er jo enda bedre. Det er helt blankt. Vel, hva om du kunne gjøre sånn her? Og gjøre kortet litt bedre. Eller, neste gang skal du kanskje gjøre det enda bedre, skal vi se. Sånn. Og så siste gang. Plutselig har det ene kortet ditt blitt mye, mye bedre. Og du kan styre veldig mye til deg selv. I det spillet her, så skal du ikke skaffe nye kort som i Dominion. Her skal du lage nye kort.
Du har alltid 20 kort i bunka di, og etter hvert som du bruker kort, så stokker du de, og så trekker du på nytt igjen. Og da aner du ikke hva som er toppen her, for du har ikke lov til å ha de i hånda, så du kan ikke kjenne etter. Du må bare la det ligge på bordet, og trekke ett og ett. Men det som er stilig her da, det er at noen kort har sånn røde kort som dette her. Så etter så mange kort, så må du stoppe å trekke kort. Men du kan prøve å trekke videre, og håper du ikke får et fjerde sånt ikon. Da får du mer ressurser. Men hvis du feiler, så mister du hele turen din. Men spillet heter altså Mystic Veil. Og det spillet her, det er veldig stilig spill, veldig stilig konsept, og det funker. Det er utrolig gøy å bygge dine egne kort på denne måten her, og prøve å vinne over din motstander, slutt. Så, veldig kult. Absolutt, hvis du er på Dominion, så vil du i hvert fall like dette her. Hvis du liker Dungeons & Dragons, eller og liker å ha en god strategi for å manipulere en by, så har jeg spillet for deg. Lords of Waterdeep. I det spillet her, så skal du sende ut dine overordnede i din familie, på en måte. Du kan sende ut din familie rundt i byen her, for å hyre inn forskjellige folk, for eksempel trollmenn, eller prester, eller tyver, for til slutt å gå på quests. Og questen her krever visse forskjellige typer av eventyrgrupper. Da sender du deg over, og så får du en belønning. Mye gull og ære og alt sånt der. I tillegg så kan du bygge bygninger som kan være gode. Og hvis andre spillere bruker dine bygninger, så får du en bonus for det. Veldig enkelt spill å komme inn i, og temaet er jo fantastisk. Det er jo Dungeons & Dragons. Og det er lettfattelig, men det er så mye å velge mellom i spillet her. Og det er alle questene som finnes, og så får du til og med bonuser for å oppfylle visse type quester. Her har du en arcana-type quest. Og alle disse oppdragene er skjulte også, så du samler ressurser og prøver å gå på oppdrag. Og hvis du samler på visse typer, så får du også poeng i slutten av spillet, men det er ingen som vet annet enn det, hva du samler på. Hvis ikke du gjør det for opplagt da. Veldig stilig spill, og en skikkelig bra overgang fra rollespill til brettspill. Det er altså Lords of Waterdeep. God dag, sheriff. Ja, i dag så har vi med helt vanlig gods, med ost. 4 ost. Ja, vil du åpne den? Hvorfor det? Tenk å åpne den. Det er så stress å åpne den. Nå har jeg pakket det fint og ryddet. Skal liksom... Vet du hva? Det er bare ost oppi her. Du kan stole på meg. Du gjør det? Åh, ja, men det. Sånn går det. Jep, men da ses vi i morgen. Ok. Hadde jeg ost i posen? Eller hadde ugler i mosen? Her, så er det varer. Fin lyd. Oppi her, så hadde jeg riktig nok ost. 1, 2, 3. Åh, hvilke vis. Jo, ok da. Epler er ikke ulovlig i Nottingham, men jeg har ikke lov til å ta det med. Jeg har bare lov til å ta med meg én type av hver vare. Og disse er faktisk ulovlige, for de er ekstra fine. De er så fine at de har blitt forbudt, for det er sånn, ingen skal ha lov til å ha disse i byen. Spillet er altså Sheriffen av Nottingham. En spiller tar hver runde rollen som sheriffen, og han skal da ta oppgaven i å sjekke posene for ugler i mosen. Så spørsmålet er, hvorfor skal han ikke sjekke de? Vel, si det samme scenario. Jeg sier nå, jeg har bare 3 ost oppi her. Ja, jeg har bare 3 ost. Nei, vi tror ikke noe på det. Ok, vær så god. Sheriffen tar posen. Klikk. 3 ost. Han stod ikke på meg. Jeg fortalte sannheten. Da blir han straffet for det. Ved å betale med penger. Fantastisk. Denne lille mekanismen her gjør at spillet er så enkelt, og likevel så utrolig vanskelig. Og det er briljant. Med 5 spillere så er det fantastisk, da skal alle være sheriffen 2 ganger. Og du går rundt bordet, og så må du huske, ok, han var ikke så veldig lovlig det siste gang, hun er alltid lovlig det, men kanskje hun har snuddet seg meningen siden hun tror at vi stoler på henne nå. Det er så interessant det spillet her, og det er så fantastisk moro. Kjempe... Vi snakket nettopp om å bløffe i sheriffen Nottingham. Vi skal ikke gå så langt unna det nå, vi skal faktisk gå til bløffing, eller lesing av andre spillere er vel egentlig det riktige å si. Vi snakker om å bygge en citadel. Her skal du bygge en by, men det er på en måte bare halve spillet. Litt av spillet, eller mesteparten av spillet, det er disse kortene her. Du ser bildene av figur på. På andre siden så har du en spesiell karakter som gjør en spesiell ting. Han kan da få inn ekstra penger, han kan drepe noen, stjele penger for andre, eller få inntekter, beskytte seg mot angrep, og forskjellige ting. Så på min tur så har jeg disse kortene her, og så velger jeg ett av de. Hemmelig,
sender resten videre. Og så går det rundt bordet. Og siste mann, han legger da resten av kortene hemmelig i midten av bordet. Så han vet hva som gjenstår, men han vet ikke hva som plukker ut. For i starten av spillet så er det nemlig et kort også som er tatt vekk. Litt avhengig av antall spillere da. Men så begynner starten av spillet. Vi sier tall. Nummer 1. Og da kommer han som har valgt kort nummer 1, som nå er snikmorder. Nummer 1. Ja, det er meg, sier han. Hva er din rolle? Jo, han kan bygge noe, han kan trekke kort som alle andre kan. Men han kan også velge å drepe en annen rolle. Så sier du har tatt kongen. Han har lyst til å ta det. Men han vet ikke, hva har du valgt? Så han tenker, ok, jeg ser du har dette og dette. Du har kanskje lyst på byggmesteren rundt den her. Så jeg dreper byggmesteren. Ja. Og så går runden, så kommer vi til byggmesteren. Han er så død, så han har på jobber. Og så videre. Og så etter vi finner ut at, men, du har ikke gjort turen din. Hvorfor ikke det? Åja, han var byggmester. Å, så synd. Men det var ikke han jeg ville drepe egentlig. Det var egentlig derfor du trodde du hadde den. Det er et kjempespennende spill. Mye slemt her også, men det er også veldig kult. Det går opp til mange spillere. Jeg vil ikke anbefale det hvis ikke du har en veldig god gjeng å spille med, hvor alle trives. For det synes 4 spillere eller 5 spillere er veldig fint spillet der, eller mindre. Det er veldig artig mekanisme og slemt spill, men så enkelt å forstå også. Så fin anbefaling det. En liten eske til å ha i sokken eller noe sånt nå. Men når jeg først er inne på skjulte roller, jeg vet, jeg har spillet med skjulte roller. Det spillet her er mye kjappere, og det er fint for 8 spillere, absolutt. Her er roller. Stokker disse, og deler ut. Hepp, hepp, hepp. Dette er din rolle. Du ble The Outlaw. Jeg ble sheriffen. Nei, jeg ble deputy. Og han ble Renegade. Hemmelig, hemmelig, hemmelig. Utenom sheriffen har stokket litt feil, så det er åpent. En trillterning. Typisk Yahtzee. Trill en gang, behold noen terninger, men jeg kan ikke trille dynamitt på nytt igjen. Og for hver pil jeg får, som jeg trekker, så begynner indianerne å angripe meg. Eller de begynner, de har ikke skuttet henne, men de har begynt å angripe sitt. Jeg triller for mange dynamitt. Hele verden. Jeg trillte nå piler på piler, og hvis det går tomt på piler i spillet, så blir jeg skutt på massevis. Og hvis jeg triller for mange dynamitter, så sprenger de lufta på meg, og jeg mister liv i tillegg. Det jeg egentlig skal gjøre, det er å da finne sånn skytetall, 1 og 2. Da kan jeg skyte mine naboer, som jeg begynner å stole på eller ikke. Og her kommer disse rollene inn på spill. Sheriffen ønsker å fjerne alle outlaws. Renegades, de ønsker å fjerne alle andre enn seg selv. Og outlaws, de ønsker bare å fjerne sheriffen. Så det er alle mot alle her. Men sheriffen, han er ikke alene nødvendigvis. Han kan ha en deputy. Men deputyen er også hemmelig. Det kan være en av disse to. Hvem jeg skal sole på? Ok, jeg skyter litt på han, jeg skyter på deg. Og så må jeg se hva de er for noe. For de kan nemlig få sånn øltønne. Sier at han sitter der, og så sier han, du, sheriff, ta og drikke litt øl, så får vi helse tilbake igjen. Åh, det var snitt av det. Jeg tror du er på lag med det. Eller er det en bløff? Eller er han en renegade som bare ønsker å ha meg i livet til sisten? For hvis sheriffen dør, så er spillet ferdig. Så renegade, han ønsker å være på lag med sheriffen og ta vekk outlaws, helt til outlawsene er vekke. Og da kan Renegaden begynne å ta meg igjen. Så Renegaden spiller liksom på lag med meg. Han lager som om han er en deputy. Det er så mye interessant i det spillet her, og det er likevel så enkelt. Trill terning 3 ganger, og så er ferdturen din ferdig, og du velger den du skal skyte på. Veldig spennende spill, og det er et sånt spill som tar 10-15 minutter å spille, jeg mener det. Og det spiller igjen og igjen. I hvert fall 3-4 ganger i løpet av en kveld, og det er kjempe moro. Og etter hvert som du har spilt en gang, så tenker du, åja, det er sånn det funker. Og så neste runde, så tenker du, ja, jeg trodde jeg skjønte det, men det er veldig mye sosialt i det spillet her. Sosial interaksjon og lurerier. Kjempegøy det jo. Vel, det var det jeg hadde for denne gang. Tusen takk for at du så på, og håper du har fått noen gode tips til hva du kan kjøpe selv, eller kjøpe til andre og legge under tre, eller bare kjøpe i gave, eller ha det moro med disse spillene, for dette er spillet som fortjener å bli spilt, og det er spillet som jeg synes alle burde ha en sjanse til å prøve. Det er veldig mye morsomt, ikke sant, Mr. Soul Trooper? Så han nikker. Han er helt enig. Men, det er i hvert fall det. Tusen takk for at du så på igjen, og ha det godt, rett og slett.